Hei og velkommen. I dag skal vi lære om nerkomiteknikk. For å lage en nerkomileire, vi trenger forskjellig farge av leire. Jeg bruker hvit porselen og blå porselen. Og jeg bruker også svart leire, som nigre. Vi kan bruke bare to farger, eller vi kan bruke veldig forskjellige farger. Her jeg bruker de tre fargene. Jeg starter med hvit porselen, og det er veldig lurt at vi starter med lyse farger. Fordi når vi starter med mørke farger eller svart farger, så det blir blande seg inn i leire, og det blir ødelegger leiren vår. Vi lager forskjellige lager, og det er vi må ha plan at hvor mye tjukk eller tynn skal leire være. Og samtidig vi må passe at det skal ikke være noe luft inni leire. Så vi må sjekke og se at er det noe luft inni leire eller nei. Jeg er ferdig med å skjevle ut leire, og hvor tynn jeg vil ha leiren. Og vi deler nå leire i de størrelsene som vi ønsker det, og vi vil ha det. Og det er veldig viktig at vi skjærer leire på samme størrelser på alle fargene. Så jeg skjærer nå leiren, og det er veldig viktig at når vi skjærer alle fargene, så vi må ha en klutt med litt fukt inni, og vi setter leirene på de. Nå jeg starter med de andre farger. Jeg skal bruke samme metode. Jeg skjevler ut leire og deler ut i samme størrelsene. Så vi fortsetter å jobbe på samme metode som vi har gjort på hvit porselen. Jeg er ferdig med å skjevle ut og skjære ut alle de tre fargene av leire, som blå porselen, hvit porselen og den svarte leire. Når jeg bruker lager en nerkomileire som har strippmønster, som er sånn stripper, og den er den enkleste måten å man gjøre å lage en nerkomileire. Den kan vi, jeg bruker vann mellom hver lag. Dere kan bruke sliker også. Jeg har ikke sliker. Jeg bruker vann for å leire sitte sammen, begge to sitte godt sammen. Dere kan velge dere bruker sliker eller vann. Leire er også veldig myk, så det holder med vann nå. Så det er veldig viktig at vi skal starte fra kanten, fra en av de kantene som dere ser på video. Jeg starter fra en side, og så jeg kommer veldig, veldig forsiktig til den slutten av leire. Så og så samtidig det er veldig viktig at vi må passe at det kommer ingen luft inn i lagene. Og vi fortsetter på samme måte. Bruker litt vann. Og starter med den andre laget som vi har med andre, den hvite porselen. Og som dere ser, jeg er veldig forsiktig med å komme til sette den sammen og spisse litt at det blir sammen. Så vi bruker alle
Vi bruker på samme metode, eller å ha litt vann, og så setter de andre lag som vi tenker på. Så jeg bare fortsetter med det. Jeg er ferdig med lagene som jeg tenkte å lage. Og jeg kutter rundt for å ha en godt og rett leire. Vi er ferdig med å skjære rundt leiret. Og når vi presser litt og dunker litt for å sette lagene sammen veldig godt og har ikke noe luft inni. Det er veldig viktig at vi må gjøre det. Og presse og dunke litt på leiret. Vi kan skjære leiret i to, og så sette de sammen for å ha mer striper. Eller vi kan bare bruke akkurat samme den leiren. Og vi skjærer den, og så skjevler de ut. For eksempel den blir en sånn monster. Ellers vi kan ha det for å ha mer lager sammen med den. Så vi setter sammen mange lager. Jeg skjærer nå den i to og setter de sammen. Og det blir det kommer mer striper. Så dere kan se. Jeg bruker litt vann mellom de to store leire som har masse lager. Så setter den sammen og dunker litt. Så den er klar. Leire er klar, og den narkomileire er klar. Vi brukte den som en stripemonster på. Så det kom en veldig fine striper, og mange striper. Vi kan skjære den i sånn litt, og skjevle ut den. Og så bruke på en gipsform. Eller vi kan sette den samme på. Vi kan tenke hva slags form skal vi ha den. Man kan sette på et gipsform, man kan sette sammen som en kopp, man kan lage selv en kopp eller hva som dere vil. Jeg bruker denne gipsformen for å sette de alle sammen. Man kan bruke mange av de, skjære ut litt og litt, og så skjevle ut og sette de sammen. Jeg har laget en før, som kanskje dere har sett på verkstedet før også den. Jeg skjærer de i rundinger, og så setter sammen med sliker. Jeg bruker vann her på den leiren nå, fordi jeg har ikke sliker hjemme. Så vi kan sette de sammen rundt det, eller vi kan sette inn i en form og trykke sammen den. Og sette sammen med vann eller sliker. Så dere kan bestemme hva slags eller hva type form dere vil ha. Dere kan lage selv, eller dere kan bruke en ferdig form med gips eller med glass eller noe som dere tenker om. Så for å ha litt forskjellig monster, man kan skjære den leire som vi har lagd det, i veldig forskjellige biter. Jeg skjærte den i fire biter.
Og jeg tenker å ha en litt annerledes monster. Narkomonster. Jeg sitter den Jeg skjærer de i fire og setter de sammen. Litt forskjellig som dere kan tenke hvordan dere vil sette de sammen. Jeg brukte litt sånn motsatt på hverandre, så det kom et en veldig fin monster. Og når vi skjærer ferdig leire, så vi bruker porselen eller vann for å sette de sammen, de bitene sammen. Når vi er ferdig med å sette de sammen, vi dunker litt og fikser leiren og gjorde leiren klar for å skjevle den ut eller skjære den ut. Dere kan velge hvor mye leire dere må ha. Hvis dere har en stor fat, så dere kan ha en stor leire. Og som dere kan sitte mange biter sammen og så jobbe med det. Eller dere kan, hvis det er en små, så dere kan bare bruke som jeg har brukt den fire biter. Så dere kan velge selv. Dere har mange biter eller veldig små biter. Og så store biter også. Og da er vi klar for å skjevle den leiren ut. Jeg er ferdig å skjevle ut den leiren som vi har lagd, og kommet en sånn monster. Dere kan velge hvor mye tinn eller tjukk dere vil ha deres leire. Og jeg lagde den som en tallerken og setter den opp i en form. Og nå jeg bare går og fikser litt rundt og skjærer litt rundt de stedene som vi vil ikke ha. Jeg bare skjærer de ut. Jeg har lyst til å lage en annet monster med den nedkommeteknikken. Jeg lager først en pølse med den blå porselen. Og ruller den litt og lager som en pølse. Og det er nesten akkurat samme metode, men bare litt forskjell. Vi ruller litt i stedet for å sette lagene sammen oppi hverandre. Vi ruller den litt sammen. Jeg bruker vann for å sette leire sammen godt. Dere kan bruke sliker også. Jeg bare brukte vann her. Jeg skjevler ut ferdig med den hvite leire og hvit porselen og den svarte leiren. Så jeg bare ruller den sammen. Og jeg prøver å de sette sammen veldig godt, og jeg bare ruller de alle fargene og lagene sammen. Og presser litt og ruller litt hardt sammen for å få. Når vi ferdig med å lage den leire, det klart, den kom i teknikk. Bare skjære den i sånne små biter. Så man kan lage også veldig mange forskjellige monster med bare den teknikken også. Man kan sette de sammen. Man kan bare skjevle ut de bare. Altså det kommer veldig mange. Man kan bare mange forskjellige monster på det.
Så kanskje jeg kan bruke begge to, så dere kan bare se hvordan er det nå. Jeg har skjært den pulsen som vi lagde. Og så jeg bruker vann for å sette de sammen. Dere kan bruke slike hvis dere har. Jeg har ikke akkurat slike hjemme. Så jeg bare bruker vann. Man kan bestemme hva slags monster man vil ha. Jeg kan bare sette de sånn. Og så etterpå jeg kan skjønne. Når jeg er ferdig med monster som jeg vil, jeg kan bare kjevle den ut. Jeg har lyst til å lage den som en tallerken eller en skål, så jeg kan se. Man kan bestemme størrelsen på leire, at hvis man trenger sånne store tallerken eller vase eller kopp, så dere kan bare bestemme deres leire hvor mye dere skal lage. Så jeg skal lage en liten, så jeg har en liten leire nå. Så jeg bare skjevler den ut nå. Nå vi er klar med leire. Helt klar, vi skjevlet den veldig tynn. Dere kan velge hvor tynn deres leire skal være. Så jeg har den lagd den fra før med gips. Dere kan bruke former med gips. Dere kan bare bruke tallerken eller en andre ting som dere vil. Og så bare legge en sånn klott oppi. Og så bare fortsette med jobben deres. Så jeg kan bare sette den oppi her. Sånn. Vi kan se hvor vi er ikke sittet ikke fast, eller hvor kan vi skjære ut og sånne ting. Så dere kan bare bruke litt slikker og sette de stedene som dere vil at de være helt sammen. Så nå jeg fikk den. Så jeg bare skjærer den ut som en tallerken. Jeg håper alt blir bra igjen, og vi kan ses igjen på skolen.